Mandag 1. februar så det ekstra penger å spille om på Forus Rødbane. Over 400 000 ekstra I sekspotten, så det litt viktig å få seks rette. Og veien dit, den tror jeg går gjennom nummer 3, Kisma Muscles I V652. Jeg fullstendig klar over at vi brukte banker også sist I V65. Da holdt det ikke helt inn. Satt I tet det meste av veien, men Double Trouble EP får luken til slutt, og den avsluttet så raskt at Kisma Muscles har ingen mulighet til å holde den ute. Nå det bilstart. Det spor 3. Jeg tror nummer 3, Kisma Muscles, suser rettetet og leder hele veien. Jeg veldig spent på nummer 5, Langlandsgnisten I V65 3. Den hesten viste veldig fint talent I fjor som treåring. Her det fra debutløpet på Jarlsberg, da hesten slår gode hester. Vi ser VMK Diana. Hun står på bra og blir nummer 2. Etter en rask avslutning så vinner Langlandsgnisten og var ute I kriteriekval senere, klarte ikke å gjøre seg heldene, men gikk tross alt 28-7 full distanse, og formen på plass I årets første start, så tror jeg at Kenneth Halleland kan vinne med 5 langlandsgnisten I V65-3, men dette jo et veldig åpent løp. Jeg tror det skal stå mellom 2 hester I V65-5. Det nummer 7 Modin, som egentlig står veldig bra til. Det har vært I kjempeform I lang tid nå, nummer 7 Modin. 11 Gerken blir nok vanskelig å slå hvis han gjentar løpet fra forrige sist. Blir det 2 I V65 bak Brennebanker. Står på veldig bra der. Vant lett I Bergen Nessis. 40 meter tillegg. Han har jo slitt med å hente det på Modin innimellom, så det ikke sikkert at det går, men jeg føler meg ganske trygg med de 2 på kupongen. Modin hentet jo tross alt 20 meter tillegg på VG-prinsen, så han har et veldig fint løp I V65-5. Når det gjelder de andre løpene, så de forholdsvis åpne. V65-4, mange vinnerkandidater der, og så det litt vanskelig å regne på V65-finalen. V65-1, det bør nok stå mellom de som står på 20 meter tillegg. En god 5 Kong Questador BR som vant fra 20 meter tillegg på sprint sist. Nummer 7 Jailas Banker og 8 Ultimate Foto var ute I samløp sist. Begge gjorde sine saker bra fra streken, så litt form på den med 4 Klee Fydrup som galopperte på oppløpet som stengt sist. Det 9 løp på papiret denne mandagskvelden på Forus. Det første løpet det går 18.30. Som vanlig så det innleveringsfrist I V65 klokken 18.55. Lykke til med spillet!